Det er veldig hyggelig å bli invitert hit i dag, for dette er et prosjekt som vi har jobbet med. Vi har ikke jobbet mye med det, men vi har vært involvert i det. Et års tid begynner det nærme seg. Og vi har vært invitert hit for å snakke om muligheten for noe mer for nesten et år siden. Og det var spennende, for at bedriftene lokalt her ser for seg vekstmuligheter, ser for seg nye måter å håndtere ting på, bli med som en del av det grønne skiftet som det er svært moderne å prate om, og så ta tak i resirkulering av en del ting. Det synes vi har hørt kjempespennende ut, så dette vil vi gjerne være med på, og gjerne bidra til, eller være forløsende i da. Det er jo det vi kan være med på, altså, det er jo dere selv som tar tak i det og gjør det og sånt, men hvis vi kan åpne noen dører og peke noen retninger og hvor det er litt penger å få og litt sånt, så har vi gjort vår del av jobben. Og derfor så var det moro å komme hit, og det er enda artigere da, at vi faktisk nå har kommet dit, at dere har kjøpet tomt av oss og planlegger å gå videre. Det synes vi er stas, for dette trenger vi. Hun skulle gjerne sett at andre kopierte liksom denne måten å tenke på, at vi går fremover, vi tar noen sjanser og byr på oss selv, og så må da kommunen stille opp så godt de kan. Hvilke vurderinger har kommunen gjort nå i denne prosessen og kommet frem til en avtale om å selge den eiendommen? Ja, det går jo på alternativ bruk og hvilken mulighet liksom, vil dette gi for et lokalt næringsliv. Her har alle forsøkt å se fremover og se hva er det som er best for kommunen totalt sett. Mm-hmm. Og da kunne du i og for seg ligge der med en litt dårlig skogteig. Mm-hmm. Eller kan du da i stedet skaffe flere arbeidsplasser og at dette blir et livsgrunnlag for en bedrift på en enda bedre måte enn det har vært. Nå har vi vært her i mange år og gitt gode resultater, men det der at vi kan gjøre litt mer og litt ekstra er jo veldig ordentlig da.